Ja, velkommen til Saltnesfjellet på trimkassa der. I dag så skal jeg gå til Piphågen. Det ligger på Saltnesfjellet. Piphågen, der skal det være, altså jeg målte den fra Høgbakken i rett luftlinje, ca. 5 kilometer. Og den har en ca. høydemeter på 675 meter. Det er en topptur. Du kan enten gå opp dit via Saltnesfjellet, altså du starter nede på barnehagen her, eller at du går opp via Osian. De her to stiene treffes på her oppe. Så jeg har virkelig sett frem til denne turen her, og vi skal jo gå forbi Svartvannet, og ifra Svartvannet så cirka skal det ta 40 minutter til du er på Varden da. Men nå er det jo en del sånn stigning, det er jo tross alt noen høydemeter her på Saltnes, så er vi vel oppe igjen 300 meter, så vi skal jo en del meter til da, så jeg gruer meg litt. Så, nei, men det, jeg synes det her det blir, det er kjempefint vær i dag. Det er meldt 19 varmegrader på senere på dagen, nå startet jeg ganske tidlig, sånn i 9-tida, og var oppe her sånn kvart på 10. Så skal vi fortsette å gå videre. Jeg hadde bare tatt her, så jeg slappet av litt og tatt med en kopp kaffe og spist litt, så etter denne stigningen her, så... men det var en god tur. Jeg tror det her det blir kjempebra. Når man har kommet til trimkassa på Saltnes, så er det jo enda en god del stigning igjen, for du er på toppen. Eller ikke på toppen, men at du er på det der du begynner å flate litt ut. Så... vi er på nøyaktig 312 meter. Jeg har kjøpt meg en GPS. For å være sikker på å komme frem. Og ifølge den så står det vel at det var noe litt over 3 kilometer igjen. Til vi er fremme. Så, men det er en alldeles flott dag. Og det er så godt å gå opp på denne skien. For sola, du er ikke i kontakt med henne før senere på dagen, så at man slipper å ha denne varmen i tillegg, så er det her det blir bra. Ser du, han går oppover, jevnt og trutt. Det er ikke så veldig langt igjen. Ja, vi er kommet et lite stykke oppover, og det har nå egentlig vært sånn her ganske lenge nå. Etter vi kom opp den ganske hard stigning fra trimkassa opp, og så flatter det ut litt. Jeg ser du litt utover fjorden og de fjellene der. Vi skal videre opp gjennom her. Jeg må bare si at her har jeg aldri gått før. Så... nå får jeg håpe at det her går greit. Med en GPS burde det jo gjøre det. Jeg kjøpte en GPS for at GPS-en på mobilen, den var ikke så nøyaktig. Altså, mellom Dala og sånne plasser, så hadde jeg ikke kontakt med den. Og når jeg brukte den veldig mye, sånn som på Vikfjellet, så gikk det en halvtime, så var det fritt for batteri. Så det var grunnen til at jeg kjøpte en GPS. Ja, vi har gått et lite stykke, så ser man at man er kommet opp. Jeg er nærmere 400 meter nå. Og begynner å få en ganske flott utsikt, og storflåget der. Alldeles nydelig. Her har vi kommet opp, akkurat der så var det litt bratt. Litt hard kneik. Skal vi videre her. Den står og sola er rett imot oss, så det er jo kanskje ikke så lurt på kamera. Litt dumt, men... nei, det er godt å komme seg ut igjen. Det må jeg bare si. Tenk på denne turen her i 14 dager. Følge her, så det er meg nå, det er at det skal komme noen hytt. Så vi skal finne en vei som går, da, hvor vi møter veien ifra oss. Så får vi se hvordan, om det stemmer her. Ja, det har gått i tell. Det går forbi to hytt, som er en lå borti der, og en annen lå litt nedover her, det er Grønnøy. Så har vi rød hytte her. Og ifølge GPS-en, jeg er veldig spent.
Altså det, der har dere storfolket forresten, så dere ser jo at nå begynner vi å pine deg å komme i takt her. Jeg startet å se om GPS-en er at ifølge den, det var to stier som gikk her. En som gikk litt mer til høyre, og en her. Men uansett hvordan stier du tok av de, så skulle du komme på en vei. Så får vi se om det stemmer. Det skulle være ca. 500 meter herifra, så skal vi komme på denne her veien som går ned til Os. Hvis jeg forstår det rett. Gutten passer på, han sjekker alle sine får. Tidlig opp om morgen må han opp og gå den lange veien. Han samler alle på et sted, han sørger for at de får gå i fred. Rovdyrene de lysker bak og venter på sitt bytte med tålmodighet. Nå har vi fått stien, og det har jo vært en del av mange andre stier da, men takk, jeg har en GPS. Så jeg var rimelig sikker hele veien, og nå er vi kommet på den veien som du går fra Osi også, den krysset. Så her skal vi sette litt GPS-punkt, så jeg vet at når jeg kommer hit, så skal jeg gå her. Ikke lurt. Så skal jeg gå der for å komme tilbake igjen. Så nå jeg ser jeg at det er en ganske bra stigning, litt av stigning 20-30 meter rett opp der. Så dere ser der, og så nærmer vi oss Svartvannet. Så det har vært utrolig fint. Altså, det er så godt å komme ut i natur. Det er, jeg kan ikke beskrive. Og så dere ser, nydelig, nydelig vær. Og ikke noe mygg. Ikke noe mygg, ikke en. Jeg har ikke sett knøtt engang. Så nei, jeg har sett den. Det er to, kanskje. Tre. Men nei, jeg må sette punktet, vet du. Cirka 100 meter fra der hvor jeg var, så kommer jeg til det vannet her, som heter Svartvatn. Og en hytte som er en hytte der. Helt utrolig idyllisk her. En båt der. Jeg vet ikke om piphogen, om det er den toppen der, om det er den toppen der. Det var en topp der også. Jeg har ikke sjekket GPS, så skal vi finne ut da. Her er det også en hytte her. Så, det er hva man skal si. Jeg håper jeg skulle finne meg plass med vatten, så jeg kunne sette meg ned og ta meg en kopp kaffe. Da. Jeg ble litt sleten. Denne gåingen. Ja. Nå går jeg langs Svartvatnet, og det er så forfrisket nesten. Og, men en annen ting jeg har lært meg, det er kart og kompass. Jeg har begynt å lære meg det. Helt på YouTube så finner du jo alt. Og dere kan være klare over at på kartverket.no så kan du skrive ut kompasskart, eller noe det kalles for turkart. Og de er skikkelig detaljerte, de kartene. Så hvis du vil ha kart og ikke betale, for først så kjøpte jeg jo noen kart. Men det var jo faen med 100 kroner. Men på kartverket så er det helt gratis. Og du printer ut, hvis du har fargeprintet, så får du de til fine kartene til 1-25 000. Og jeg har jo tegnet, jeg har
skrev ut et kart over akkurat det her området her, og det er utrolig flott, så det kan jeg absolutt anbefale. Tenk å betale et, ikke det bjørn her, så tenk å betale et rødt øre for det. Det er veldig bra. Andre ting som er veldig bra med GPS-en er at han viser, hvis jeg holder denne farten som jeg har nå, så vil det komme fram klokka det og det tidspunktet. Og så viser han også hvor langt det er igjen, selvfølgelig da. Det er jo, skulle jeg egentlig bare banger da, men mye sånn nyttefunksjoner. Og så er det nå på høsten, når det begynner å bli mørkt, at man planlegger lengre ture, at man bruker kanskje mer tid enn hva det man har planlagt, og det begynner å bli mørkt og sånn, så vil han si det også, hvor tid sola begynner å gå ned, og alt sånne her data. Så er det utrolig flott. Jeg angrer ikke på at jeg kjøpte den, så den kommer jeg til å ta med meg på en. Jeg skal vise dere den. En liten sak, men større som en litt bredere enn mobil, men utrolig fint. Så, det var bare det jeg skulle si. I was riding to the city from the field of the sun. I was looking for a good meal and a girl I could own. I met her in the bar, she was working girl tonight. Her name was Dinah Lee from New York town. Please come back. It was a pleasure to speak with you all night. Why I never met a girl like you, it's a heart I wear with charm. Please come back, please come back to me. The night was very cold, but inside it was hot. She took me to the room where we did make some love. On Tammy started talking, she opened up for me. A truly sad story for Lina Lee. Please come back, please go back, Lina Lee. It was a blessing to hold around you all the night. I have never felt this low before. You open your mind. Please come back. Please come back to me. Father had just gone. The house was left to her mother, who didn't have any work. She had to stay on the spot to get money for this house. A hard world to grow up for everyone. So please come back. Jeg stoppet litt og tatt meg litt i resten, for jeg må ha meg litt kaffe og sånn. Jeg spiste litt banan. Sånn jeg forstår da, så er vi 1,4 kilometer ifra Piphågen. Jeg tror det er den, ser det en sånn slags topp der borte. Jeg tror det er der vi skal. Ser vi er vel på en 550 meter, og den er vel på 675 meter. Så det blir litt av kneike til før vi er fremme der. Så, men nei, det hele går bare godt. Jeg skal bare rekne kaffe, og så kose litt, og så skal vi fortsette. Altså, som dere ser, det er alldeles flott utsikt. Ser vi utover fjorden og fjellene bak der. Vi er ca. 560 i høydemeter nå. Det er ikke så langt igjen, det er ca. 1 kilometer igjen.
ser jo her også. Jeg skulle gjerne gått bort dit etter å filme litt, men det er ikke dit vi skal. Ifølge GPS-en i hvert fall. Dere som har fulgt med filmen, dere vet hva jeg liker. Så liten bakk. Det her var en alldeles flott tur, altså. Det er hardt at man skal like sånn her, altså. Det stopper opp hver gang jeg kommer over en liten bakk, altså. Det er mulig at det er bare noe galt med meg. Det er altså alldeles flott. Se på det her, folkens. Så det var en som var plukket bær like borti her. Jeg begynte først å lure på om det var en elg. Se på det her, folkens, altså. Nytt. Han går og plukker opp til høyre for meg her. Så sier jeg sikkert, jeg sier det svensk på, vet du. Idiot. Men hva i faen heller? Kan man ikke gjøre? Noe av det beste som finnes må jo være å filme i naturen. Det får man vel ikke nok av. Nå ser dere når vi kommer opp i fjellet da, så ikke så mye tre og sånt, og jeg tror pipehogen er rett frem der. Som dere ser, så er det jo en alldeles flott natur her, altså, se, ser overalt. Jeg er ikke sikker på om vi er på pipehogen ennå. Vi har en varde som er der. Jeg lurer på om ikke det er der vi skal gå. Men jeg tenkte jeg måtte bare gå hit etter og sjekke, kanskje om vi faller godt feil. Så for å se hva som er borti her. Jeg har ikke sett noen postkass. Jeg er mer på det. Det skal være postkass. Det er en topptur, så. Men jeg har en sterk mistak om at vi skal opp dit. Men jeg har god tid. Det er alle tider som altså, går på Snøfjellet. Og alldeles flott. Du skal sjekke hva som er her. Det er sikkert kjempebra ut. Sagt också. Den varden som jeg peket på, og det var det jeg regnet med. Jeg regnet med at på det kartet som ikke er, jeg vet ikke hva heller, at hele området er helt pipågen. Så ifølge GPS-en så gikk han dit et. Så jeg gikk og lette hele området der etter timkast. Jeg så jo denne varden her også, så jeg tenkte at det må være den. Og som du ser, så er det en postkass her! Der, altså, før en vidunderlig utsikt, altså. Det er så flott her. Det er nydelig. Jeg skal skrive inn i postkassa og ta noe kaffe, og kanskje filme litt mer herifra, så dere får med en liten slutt på snutten min. Når jeg så på kartet, så sto det her. Og det var 650 meter. Så jeg så på kartet at på denne høyden at den var 750 meter. Så jeg skal sjekke på GPS om det stemmer. Så... Nei, å Gud, hvor lykkelig jeg er for å være fremme! Kjempebra! Se på det her, her er det vatten der. Vi skal filme litt. Jeg skal skrive inn i påsken. Jeg skal ta meg en kopp kaffe, jeg skal filme og... Skal vi snakkes? Det var godt å være fremme, og... Jeg måtte finne med lyet, for det var sånn voldsom vind der oppe. Når jeg sjekket opptaket, så hørte du ikke meg, så jeg måtte bare gå og gjemme meg en plass. Ifra Saltnesfjellet, altså der nede med barnehagen der, og til hit, tok det ca. 2,5 timer.
Du må huske på at når jeg driver og filmer og sånn, så går jeg av og til noen stikkveier frem og tilbake og stopper opp og alt sånt her. Så er det en halvtime, trekker jeg fra en halvtime bare på grunn av filmingen, så har dere sånn cirka hvor mye tid det er. Jeg synes det har vært en veldig fin tur, alldeles flott. Hvis dere følger den, jeg følger den veien som går fra Svartvannet. Når dere kommer til Svartvannet, så kommer dere til sånn, der er noen planker lagt over. Og hvis du følger den stien, så kommer du stort sett hit. Og når du begynner å komme på Snaufjellet, så ser du etter den Varda, som jeg visste om før i dag. Hun står der i bakgrunnen, jeg vet ikke om dere ser henne. Der er hun. Når dere ser den, så vet dere hvor dere skal gå. Men du kan ikke bare gå rett opp til henne, for da blir det for bratt. Du må gå på baksiden. Så, men jeg fant en helt egen vei opp hit, og det gikk veldig greit. Så nei, jeg er kjempefornøyd, altså. Flott tur, alldeles flott. Og det, jeg skjemmer seg at jeg ikke har vært på det fjellet her før, ærlig talt. Jeg har ikke vært her før, aldri. Men nå når jeg har vært her, så og ser hvor flott det er, så forstår du jo hva jeg går glipp av. Men det er klart det er tid for alt. Så nei, nå skal jeg ta med en kopp kaffe. Jeg skal ta og slappe av. Så det blir godt å bare ta av det her filmutstyret her, for dere. Det er litt ekstra arbeid å bære med da og alt sånt her, så, men jeg har hatt en alldeles flott tur. Jeg håper dere også har hatt en kjempeflott tur, og så har dere forslag til andre turer, så må dere bare legge inn på YouTube, Facebook eller ta kontakt med meg, eller hvor som helst. Jeg kommer til å fortsette med de her turene her. Jeg synes de er så artige, og særlig det at jeg kan filme og dokumentere det til dere, for dere får oppleve det. Men nå skal jeg ta og sign off. Jeg skal ta en sånn filmsekvens som vi gjør på alle filmene som vi kan ha på rulleteksten og litt musikk. Så ha en god dag. Vi snakkes.